Hei, Heidar. Chinese monkey song. Tove!
Barça. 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 Özel, yemeğiyle de blond. Yemeğiyle de blond. Hadi hadi hadi. Barça. Barça. Uten ball laftig, det er 5-4-1, og det er kontringer som er på agendaen, for å kalle det. Det er et ganske kontringssterkt lag som også kan spille ball. Se litt struktur her. Opptatt av, for han spissen legger seg ganske høyt i banen i det ballen går opp her, så begynner han å tenke på at han skal forsvare eget mål, han skal være med i kontring når den når ballen blir vunnet av enten keeper eller egne spillere. Altså, at en spiller hele tiden tar ut ham, om det er stopper som jeg har satt opp her i tilfellet, eller om det er sekser, eller om det er uansett. Men en tar ut ham, og så kan den ene være fri, for eksempel, og tre stykker foran. Fløy med ball, høyt i ballen først. Skal jobbe litt mer lavt i dag, og høyt, så jeg skal følge litt ned på det. Den står i en 3-2-5. De ønsker å spille forbi midtbanen når de kan, opp, direkte opp i fot på spiss eller kant. Fikk med deg, ja. Morgen, ja. Ja, slik han på tidsmennene. Jævla fikk! Det blir ganske jævla fikk. If you can.
Offensivt så er det jo bare å banke på, vi vet hva vi gjør. Jeg ønsker at vi på en måte i større grad skal klare å kopiere det vi gjør på hjemmebane og på bortebane. Det er jo i, det er fotball, det er 11 mot 11, det er en bane som er omtrent like stor og alt det der. Så det er bare mindset vårt. Vi er tør å være like tøffe, tør å være like offensive. Jeg tror vi er på en måte best når vi er offensive i hodet da, og har en angripende tilnærming til kampen. At vi går for å score mål, vi går for å på en måte ha ball, vi går for å bryte ned motstanderne, og de skal på en måte ha mer problemer med å demme opp for oss, enn at vi skal ha fokus på å demme opp for dem. Så vi banker på der. Vær offensiv som faen, med litt forbehold om, ref det vi snakket om, balanse. Ikke sant? Vi trenger ikke å fly med huden og armen og være helt hodløse, men det er... Med dødball har dere fått beskjed om. Vi kjører på den nummer tre varianten på tredje innsving da, siden det er da vi har oppsettet vårt. Ikke på utsving, vi teller ikke med utsvingkornene da. Så på den tredje innsvingen kjører vi den varianten. Spiller nummer 2, Ådne Midtskogen. Spiller nummer 3, Bjørn Mæland. Spiller nummer 14, Jo Stålesen. Spiller nummer 77, Mats Madsen. Spiller nummer 6, Sivert Strangstad. Spiller nummer 13, Lars Markmannrud. Spiller nummer 21, Tobias Hafstad. Spiller nummer 9, Magnus Dahlby. Spiller nummer 10, Stian Mikkalsen. Spiller nummer 11, Adrian Bergersen. Og trener Pegasone, Kjell André Thu. Og bommer. Og så dømmes det straffespark til Egersund. Kom!
Egersund kan ta ledelsen. Snø halvtime her. Vår siden 12. skåring denne sesongen. Og ledelse for Egersund. Han er iskald, Alby. 1-0 til gjestene. Stort sett i hvert fall, så er det viktig at vi er på hele tiden. Vi kan ikke ha Mo nå som skrur av og glemmer seg litt, for da er den der. Hva er tingene? Det ene er sørge for at dere to at dere er tidlig ute og sorterer hvem som skal gå i døde og hvem som sikrer. Sånn, fordi de slår veldig mye direkte på den ene spissen, han er litt sånn ekkel, så det ikke blir sånn, ja faen, hvem skal gå og hvem skal sikre, altså. Bare sorterer du det tidlig, at en går og en sikrer skikkelig. Det er nesten det ene som er litt sånn ubehagelig der. Og så savner jeg litt sånn, de gangene vi får gunstig brudd, så synes jeg vi kan være enda råere på å true inn bak, og da spesielt på motsatt kant, så at vi kan noen ganger bare vri nesten blindt bare inn i bakrom. Motsatt kant kan aldri ville ha ball i fot. Motsatt kant må alltid strekke inn, fordi det åpner også et rom for motsatt bekk som kan komme. Så enda mer av det å true inn bak. Vi har større fart. Spesielt sånn på Adis side eller sånn, han har jo bra kontroll på, men enda mer true inn bak det. Og så er det, jeg synes vi er farlige på dødballer, og vi får mye dødballer, og så vær nøye med det, om 2-0, får vi 2-0 på dødball, så er det helt kommet, det spiller ingen rolle hvordan vi får 2-0. Og det føles farlig, hvis vi bare har litt sånn offervilje der inne nå, og er villige til å sette at den er i tverdegang, liksom, så får vi 2-0 på det, og da ja, og så er det blir der, som jeg sa, det er dueller, det er knoppe, det er, og så er det liksom tilfeldigheter. Vær litt oppspåttet hele tiden, sånn som vi sa på trening i går, den dobler på motsatt bekk. Og Mats og Jo føler sikkert veldig ofte at vi blir satt i undertall. Så vi må være litt, og da er det viktig at dere stopper det, ikke som jeg prøvde å si på denne vei, sånn at du ikke blir. Når han spissen går over, så må du ikke bli følgende for langt over, så må du prate den over til Oddne, og Oddne må gjøre det samme til Bjørn. For dere må ha litt øye på bakgrunnen. Men vi har dette her, vi følger OK kontroll, vi skaper en del. Det er som sagt, det er liksom happy-go-lucky fordi banen er som det er, men det håndterer vi mye bedre enn dem, så det er ikke noe problem, det er ikke noe unnskyldning, og så er det bare å banke på. Løp dere slitne, løp dere tomme, og så bytter vi hvis vi må det eventuelt. Så dette her har vi, men ikke slipp oss ned nå. Nei!
Så kan Fløy gå her, kommer 3-3, Eriksen i driv. Kommer han seg forbi Stålesen også, har med Dovland der inne, og så er det straffespark til Fløy. Bergersen henser. Skritter opp til Hovland. Og så redder Kjærstein. Han holder den. En forspilt mulighet for Fløy. Twain. Det ble tøft, men det er bra. Seier er seier. Hey!
Ja, da står vi her med Kjell André. Hva tenker du om en slide seier 1-0 bort mot meg? Det tenker jeg.